Heat nummer 20, Krusermix er i gang, kvalifisering til finale, og det er Stian Justne som får en pangstart foran Oddvar Grønningen, Adrian Tell og Jan-Erik Johansen fra Sola, så er det Stefan Svensson fra Engelholm der oppe også. Og så kommer Adrian i kjent stil, Havfjell, Freelarklubb, Hoppenes forbi, på inneren av Stian Justen. Får vi se hva som skjer videre nå. Det er Adrian Tell, det er Stian Justen, og Stian holder seg på hjul. Kjører hele veien inn, kommer på inneren, Stian er dreven. Inn foran Adrian, blir det Stian, blir det Adrian, jaha. Det ble Stian som var først over, foran Adrian. Oddvar Grønning